Plaza de Generalitat. Opprinnelig het plassen Plaza de Olmo, Almeplass. Napoleons tropper hugde ned almene i 1813. I 1990 plantet kommunen en ny alm til minne om de gamle. Plassen har også hett La Constitution, San Agustin, La Republica i Nueva España. Her ble opprinnelig torsdagsmarkedet holdt. Her ble også henrettelser foretatt. I 1607 reiste man augustinerklostrene San Pedro, Santa Marta og San Antonio. Da disse opphørte i 1836, ble det bygget om til rettsbygninger og fengsel. I 1936 åpnet man en ny landevei forbi plassen. Den kalles i dag Avenida del País Valencia.